Jeg må bare si jeg stor fan selv, derfor det utrolig artig for meg å kunne si velkommen tilbake til The Ark! Velkommen! Takk, takk, takk. Adi? Takk, takk, takk. Hur det i Norge? Igjen? Det gött, det underbart å være. Ja? Vi brukar ha jättekul när vi här, och den här gången har inte varit ett undantag. Vi har varit i Stavanger och Bergen, och idag vi i Oslo. Ja. Flørte litt med Oslo og Norge. Ja, visst, visst. Jeg var her siste gang dere spilte på Rockefeller. Aha. Det var jo utrolig bra konsert. Dere har ikke blitt trøtte siden. Hva sa du? Det like mye punch i dere enda. Nei, det kommer bli enda bedre i dag. Enda bedre? Ja, det kommer bli enda bedre i dag, jeg lover det. Våre nye låter jo litt mer rockige også. Ja. Vi har jo, det kommer jo være like bra som det var førre gangen. Men nå har vi dessutom gjort nye låter som er enda mer øsige og rockige og dansante og sånt. Okay. Så vi får komme dit i kveld igjen. Ja, det fortsatt billetter igjen til Rockefeller i Oslo i kveld, altså for å se The Ark live. Hvis du ikke i Oslo, så kan du følge litt med her, for de skal straks opp på scenen. Jeg leste på nettsiden at dette med å flørte med Norge skal du ta litt lenger. Vi skal ta det et steg lenger, kan man si. Ja. Vi har tenkt at vår nye skiva, for at den skal selge litt bedre her i Norge, ja, så har vi tenkt å gi ut en versjon på norska, altså. Har du sunget på svensk? Nei, ingenting, men just for at vi ville... Just det har gått lite trögt här tycker vi ändå i Norge. Norge ligger oss varmt om hjärtat, så vi tänkte att vi skulle lägga in lite extra energi i det här och översätta låtarna till norska. Okej. Okay. Och första singeln kommer snart, den heter En av oss skall döve jung. En av oss skall döve jung, ja. Ja. Akkurat. Mm. Ikke värst, Kristoffer. Hade du köpt norsk The Ark? Nej, la meg tenke. En av oss skall döve jung. Ja. Ja, jeg kjøper jo hva som helst. Herregud, ja. Det veldig lett å ha med å gjøre sånn. Har dagens ordfører et spørsmål til The Ark, Kristoffer? You go, boy! You go! Jeg sender den ned. Ja, yes. Gjør det. Svein. Hei. Jeg lurer på, hvorfor synger dere om dødsfall? Hvorfor synger om dødsfall? Ja. Ja, men det er vel på noe sett... Vi synger ofte om døden og de ytterste tingene, for at liksom det blir en bra symbol for liksom at egentlig var det vi synger om, er at man skal leve livet til fullo mens man har sjansen. Og liksom, da blir liksom døden, likevel som kanskje jordens undergang, blir ulike symboler for, hva skal man si, at vår tid på jorden er begrenset, og vi har bare ett liv, og det gjelder å gjøre det mest maksade av det. Mm. Så skulle jeg nå si. Mm. Jeg har fulgt meg litt på tekstene deres. Det er jo veldig mye innhold. Det går fra alt fra mobbing, altså å rete, noen type svenske, og homofil adopsjon, og så å være eksistensiell. Er det du som skriver alle tekstene? Ja? Ja, hva undrer du om dem? Jeg undrer om det er noe som er viktig for deg, å få ut disse meldingene på plate. Altså, jeg tror at det er viktig for oss å kjenne at vi gjør noe som betyder noe. Och att, liksom att vi har vår stund i rampljuset, vi kan stå här och sjunga våra låtar. Och då vill man liksom inte stå och sjunga om bara trams, utan man vill sjunga om någonting som känns viktigt. Man vill förmedla någonting till de som lyssnar. Och för i bästa fall, om man lyckas göra på ett bra sätt, så kan man ju liksom ge någonting till människor. Man kan kanske till och med liksom förändra deras liv i en bra riktning och sådär. Ja. Så att jag menar, och det känns mycket bättre. Det finns tillräckligt mycket skitmusik ute i etan. Musik som inte handlar om någonting, eller musik som bara är fylld med klyschor och banaliteter. Mm. Och det behövs ju inte ytterligare ett band som står och sjunger banaliteter och klyschor. Nej. Sånt som synger de små små krokodiller och sånt. Ja, for eksempel. Dere får ha lykke til i kveld, og så lykke til senere på scenen også. Takk for at dere var her så lenge. Ja, takk.